Vi får tenke hvor deilig dette blir da, hvis vi vinner denne matchen ut da. Fin stall, mange gode spillere. Rykker opp, rykker opp. Hvem dette? Hvem dette? Steikongen? Bra styring av han der traktoren, altså. Da får han tutt av blakker. Leser spillet. Leser spillet. Her er banen vi kan trene på. Når den andre, som nå har blitt ødelagt på grunn av en Blaker Sparebank Cup, så må vi trene her ute nå. Det er bygda. Treningsforhold overalt. Helt overlegg. Kjør! Fryktelig gode kjøttkaker, altså. Karbisser og kjøttkaker. Helt overleggende. Noen biffer og bare ta den biffen igjen. Det er fløte, da. Så får jeg tre meldinger, stort sett. Og det er det ene, det er kommer ikke i dag, er syk. To, det er kan være finner ikke fram til banen. Det kan skje da, at ikke folk finner fram, det kan skje. Og så er det at folk kommer for sent. Kjør! I år da, så har jo styre og stell bestemt at vi skal selge av sesongkort på Bruvollen i 50 divisjon. Det er ikke mange som er fornøyd når de betaler 50 kroner for å komme inn og se en 50-årsjonskamp som ikke er fra Blaker, da. Men vi har solgt 5 sesongkort. Kjør! Det er sterkt det, da. Seierkongen. Jeg kommer aldri til å tørre å kjøre forbi han her igjen nå.